En synsvanske kan bety at synet er uskarpt. Det betyr blant annet at det er vanskelig å se små detaljer. Synspedagogens oppgave er å veilede omkring hjelpemidler. Nettbrett kan være nyttig for enkelte svaksynte barn og voksne. Andre elever trenger forstørrende videosystemer. For noen kan en lupe eller brille være et godt hjelpemiddel. En synsvanske kan bety at synsfeltet er lite, såkalt tunnelsyn. Det blir vanskelig å oppfatte helheten. Et arbeidsområde er mobilitet. Det handler om å lære personer som er synshemmet å orientere seg og forflytte seg dit en skal i løpet av en dag. En synsvanske eller et synstap kan være det å kunne oppfatte lys, men det kan også være total blindhet. Synspedagogens oppgave blir å legge til rette for en god opplæring i lesing og skriving for elever som bruker punktskrift. Hei, jeg heter Mari. Jeg er lærer, og i masteren min har jeg satt fokus på IKT for elever som er svaksynte. Jeg heter Jan Erik og er ergoterapeut, og har skrevet en master om blinde barns selvstendighetsutvikling. Avhengig av grunnutdanningen din, kan du med en master i synspedagogikk arbeide innen barnehage, skole, PPT, helse og rehabilitering, Statped, NAV hjelpemiddelsentraler, og noen har etablert privat praksis. Studiet gir deg en teoretisk og praktisk spesialisert kompetanse. Du lærer blant annet om synsutredning, kartlegging i bruken av synet, trening av synet, tilrettelegging og rådgivning for inkludering. Studiet har to obligatoriske emner og tilbyr tre valgfrie fordypningsemner. Og det er mobilitet, punktskrift og IKT. Av de tre tok jeg mobilitet. Og jeg har tatt både punktskrift og IKT. Du kan velge å gjennomføre hele masterprogrammet eller å ta enkeltkurs.